det er Bjørnar Russ i år. Og er klar for russerøy nå til helgen. Premiere på fredag, hvordan går billettsalget? Bedre og bedre. Ja. Men vi vil gjerne selge mange flere billetter, for vi har egentlig ikke solgt nok. Nei, ok. Så holder du ikke en break even? Nei, ikke egentlig i nærheten. Ok, finanskris altså. Kom igjen ut og se revy, og så sørg for at det går rundt. Dette er et realt skippertank som Porsgrunnsrussen har i år. Ok, nå skal vi sjekke reaksjonsevnen til russen, om den er god eller dårlig. Vi har funnet fram vår strømshoppmaskin. Du er jo strømshoppgeneral, Gaute. Det stemmer. Ja. Som du kan se litt senere i dag på nettet, så skal du ta deg en sånn liten spak hver her, så har du om å gjøre å være relativt kjapp. Ja, det nødt til det. Når det lyser grønt, så må dere trykke. Den som ikke trykker, ikke har på sted for støt. Har du valgt to player, eller? Det er sant du er... Jeg må velge det, da. Ja, vi har to player der nå, ikke det? Jeg tror det. Det er for at liksom, du må slå på hele maskinen først. Der, ja. Og så må du trykke på den lille knappen. Vent, da må jeg ha den, da. Ja, sånn. Aha. Da er vi klare. Det er noen som er smartere enn meg, jeg vet. Og så trykker vi. Det var skutt. Nå blir det grønt altså, og den som er kjappest, de andre kan trykke, og de andre får støt. Blir det Stine, eller blir det Erik som får strømmen til seg? Det det store spørsmålet her nå, og den varer jo ikke... Ja, det damene som er kjappest på avtrekken. Vi må ha en til, tror jeg, altså. Nei, det trenger jeg ikke. En kjapp til. Veldig bra. Må få mulighet til å få revansj. Vi må bare si egentlig tusen takk for at dere kom, og så er det altså premiere nå til helgen. Spiller i teatersalen i Porsgrunn. Det er revy, og forhåpentligvis uten strømsjokk krysser vi fingrene for at det... Hvem vant nå? Yes! Nei! Det er kjappest i antrekkerne, rett og slett. Dette er Vinke Knudson. Kjapp på antrekkerne nå, altså. Her er smiletid på halv.